Vil du lage en spesiell Mikke nisselue sammen med mamma og pappa? Du trenger en nisselue, sort filt, et lokk, en penn, en saks og limpistol. Ta den svarte filten og lag to sirkler på den med hjelp av lokket. Klipp ut begge. Så plasserer du ørene under luen og markerer delen du må fjerne. Så klipper du det ut. Dekk til bordet med et plastdekke. Og lim ørene fast med limpistol på kanten av luen. Vent noen minutter og la limet få tørke. Nå er Mikke nisseluen din klar til å brukes. Trykk på i-en i hjørnet av skjermen din for å se flere av Disney Juniors beste videoer på YouTube.